jeg står på et busstopp for eksempel og skal ta bussen, det veldig ofte vi ikke ser dem. Men det går igjen og ser på mange som bruker mobilen som en liten refleks for at vi skal kunne se at de står på busstoppen. Den er ganske greie. Ja. Vanskelig å se folk i mørket uten refleks. Det veldig vanskelig, fordi på grunn av vi skal se alle passasjerer, alle gangen og lappa og skal komme som en sykkel, for eksempel. Mm. Vi skal se, det refleks. Mm. Det veldig bra. Mm. Og veldig sikkerhet. Hva synes du folk er flinke nok til å bruke refleks? Nå som mørket begynner å komme mer og mer. Både og, egentlig ikke. Nei. Ungene er flinke.